rising to the street. Light me up that cigarette and I'll trash shoes on my feet. Got to find a reason. A reason things went wrong. Hallo, George. Bli med på puben, eller? Seth, lenge siden sist. Hvordan går det på ranchen, da? Ja, avlingen går bra, og jeg har bra hester også. Kult. Bli med. Nothing I do or say gonna be my fault. Oh no! Den nye banktypen er en ung gutt, puste ung gutt. Det er null problem å robbe den banken. Vi kan bli millionære på 10 minutter, gutter! George, står du vakt? Hæ? Så enkelt! Hvem av dere blir med? Da får du bare 10% av spenna. Det er uansett ikke småpenger, det er minst 10.000 cash. Kunne vi tenkt litt ekstra cash du da, George? Men, jeg vet ikke helt det. Er det fysisk du mer enn du kan ha alt som er vakt? Ok, da dere har overtalt meg. Jeg er med. Men da må vi planlegge skikkelig. Da må vi planlegge skikkelig. Kom igjen! Skynd deg! Er det nok noe mer? Nei! Du skal jo bare 10%! Jeg mangler 5.000! Jeg mangler 20! Sånn fortsatt! Sånn! Sånn!
hørt hva som har skjedd, eller? Hvordan går det med deg? Bra. Kom. Du vet, den banken. Jo, ja. Du har hørt om det ranet? Det var i hvert fall noen som kom og ranet banken. Men så har han sheriffen, vet du. Han har klart å fange nesten alle. Han har klart å fange i hvert fall noen av folka der. Det mangler bare... Det må finne de fleste parten av pengene. Det mangler bare 10% av dem. Har du ikke hørt noen ting om det? Så tar vi og spiser og koser oss litt. Ikke sant? Så tar vi noe alkoholfritt. Se. Gutt, jeg tror. Jeg skal huske på å be for deg. Jeg lover. Tusen takk, Jane. Joe Chirison, du har deltatt i en kriminell handling. At du har forandret adferd, og at du leverer din del av rantutbytte. Joe Chirison, du er nå en fri mann.